Stjernehallen i kveld. To velspillende og gode lag, fartsfylt og mange sjanser til begge lagene. 10 minutter er spilt av første periode. Stjernen i angrep, Ørjan Løvdal finner Per Kristian Knoll, og Stjernen leder 1-0. Men allerede etter 1 minutt av andre periode, spill 4-4. Atle Olsen skyter 1-1. Lagene skåret så en gang hver, stillingen er 2-2, og Stjernen på nytt i angrep. Lars Håkon Andersen skyter, keeper gir retur, men Per Kristian Knoll er frempå, og Stjernen leder 3-2. Men bare 1 minutt senere, Stig Johansen 3-3. 12 minutter så, ut i tredje periode, Stjernen leder 4-3. Erik Tveten blir spilt fram, knallskudd og 4-4. Men Stjernen gir seg ikke, noen minutter senere, André Mannskov Hansen, ny ledelse til hjemmelaget, 5-4. Voldsom press av Vålerenga mot slutten, tok ut keeper, kjempet for utligning og unngå sitt første tap, men da går det ofte galt. 17 sekunder igjen, Morten Finstad i tomt mål, og Vålerenga har tapt for første gang denne sesongen. Seier til Stjernen 6-4 på isen, men vinner de den økonomiske kampen. Ja, jeg håper og tror at vi kommer gjennom den kneika, men vi er helt avhengig av kommunen som den største kreditoren vår, og den største samarbeidspartneren og viktigste samarbeidspartneren vår. Og det er klart at når det blir sagt at det koster 900 000 å drive Stjernehallen, så vil de gjøre det uansett hvordan det går med Stjernen Hockey, og vi tilbakefører til det offentlige i forhold til budsjettene våre ca. 1,5 millioner i året. 600 000 knyttet opp mot Stjernehallen og 900 000 i skatter og avgifter. Og på tabellen topper fortsatt VIF Hockey med 24 poeng. Stjernen har rykket opp til en andreplass med 19 poeng, og i bunn fortsatt Tikk og Viking med 6.